Ja, landsmøtet de siste par årene så har jeg brukt mer tid i nærnaturen rundt der jeg bor enn det jeg har gjort på mange år. Og det har vært en stor glede. Det er vel knapt en bekk i Oslo jeg ikke har gått opp og ned, og du er innom alle de grøntområdene som er der. Likevel, når jeg tenker på natur i dag, så er jeg først og fremst sint. For i går så var jeg med på lanseringen av Verdens Naturfond sin toårlige Living Planet-rapport. Og det den viser er at fra jeg var 3 år, så er de ville bestandene av dyr i verden blitt redusert med mer enn 2/3. Det er klimaendringer, det er forurensning, og det er nedbygging av natur. Bit for bit og store områder. Og vi må få på plass en internasjonal avtale som er like sterk for natur som Parisavtalen er på klima, så raskt som mulig. Og da må du ha partier som går framover og vil dette. Men i Norge så har vi en regjering som går bakover. Og det er grunn til å være forbanna på. Det budsjettet er lagt frem, så mer enn halverer de tilskuddet til skogvern. Det er kutt i vannforvaltning, det er kutt i det som er bekjempelse av marin forsøpling, både i Norge og internasjonalt. Det er slutt på det som er kunnskapsoppbyggingen, og den satsingen der, den kuttes det på. Og det er kutt i organisasjoner som jobber for naturvern, og det er mer og mer. Det vi må ha, er partier som går framover. Vi må utvikle og jobbe internasjonalt med store internasjonale avtaler, og Norge har påtatt seg allerede mange mål. Vi har sammen med en høyambisjonskoalisjon sagt at vi skal verne 30% av land- og sjøområder innen 2030, altså om 8 år. Vi har sagt at vi skal stoppe avskoging. Og dette spurte jeg Espen Barth Eide om nå denne uka. Ja, hvordan har de tenkt at de skal slutte avskogingen i Norge? Jeg fikk svar i går, og allerede i andre setning så står det at ja, men dette er ikke juridisk bindende for Norge. Og du må ha vilje, og Venstre skal ha den viljen. Altså, vi skal klare å verne de 30%. Vi må ha helhetlige forvaltningsplaner for alle naturtyper, også så vi skal velge riktig de gangene du faktisk må bygge noe ned, som det som er på, som kan være på fornybar. Men da må vi vite at på andre områder så får vi mer natur. For summen må være positiv, summen må bli naturpositiv når vi er der i 2030. Vi må ha på plass mye mer restaurering. Oslofjorden, de lakseelvene som er ødelagt, vi må bekjempe fremmede arter, og vi skal slåss på Stortinget, men vi må slåss om hele Venstre. For den nærnaturen som jeg visste vi har gått til, du må runde av. All den jobben som gjøres lokalt, den gjøres i kommunene. Så Venstre må gå framover på alle nivåer for å nå målet om mer natur i 2030. Takk. Da er det Jørund Greibok fra Troms og Finnmark, og Ragnhild Wennberg fra Agder kan gjøre seg klare.